Min bakgrund altså fra kreftomsorgen, hvor jeg kreftlege. Jeg har vært leder I mange år, vært avdelingsoverlege snart 20 år ved kreftavdelingen I Bergen, og forsker, jobber med stråleterapi og medisinsk onkologi, kreftbehandling. Det et særdeles interessant og givende arbeidsområde. Og det var ved en tilfeldighet at Øystein Fluge og jeg kom inn I ME-feltet I 2007. Selv hadde jeg litt erfaring med denne sykdommen. Jeg hadde en svigerinne som fikk sykdommen I voksen alder, og etter en banal infeksjon, og som levde med sykdommen helt til hun døde av noe helt annet. Den gangen visste jeg lite om det, og hadde ikke noe hjelp å tilby henne. Men historien om Fluges lymfompasient, lymfekreftpasient, som hadde mange år I ME, fikk cellegiftbehandling, opplevde en helt overraskende for henne og for oss bedring, og resonemanget vi hadde omkring det, som gjorde at vi forsøkte Rituximab etter å ha resonert hva mekanismen kunne være, den velkjent. Vi har nå kommet 7 arbeidsår, intensive arbeidsår, lenger ned I ruten. Og selv om dere synes at tiden går sent, så har det vært utrolig mye arbeid som lagt ned på dette feltet. Vi var fredag 40 mennesker samlet på Flesland for oppstartsmøte for den nye nasjonale Rituximab-studien. 40 mennesker som har større og mindre roller, som helt nødvendige for å gjennomføre denne studien etter det man kaller GCP-reglement. Det ganske krevende å gjennomføre legemiddelstudier I dag, og det ikke rart at legemiddelfirmaer har armadaer med mennesker ansatt I planleggingen og gjennomføringen av slike studier. Det har vi fått kjent litt på, men det var en entusiastisk gjeng som var der, og hvis alle formalia nå går gjennom, det vært en gang I regionaletisk komité, vi regner med at vi får en godkjenning der, statens legemiddelverk gjort tregere, så vi regner med at vi I gang rett over sommeren. Så selv om det har tatt tid, så det helt nødvendig for å få en god studie som legemiddelverkene rundt omkring I de ulike landene kan godkjenne når de kommer på inspeksjon, for det kan vi risikere også. Dessverre har det vært nødvendig å ha med en kontrollgruppe som da får placebo, altså ikke aktiv stoff, og det skyldes jo at ME kan svinge litt med tiden, og vi kan også oppleve spontan bedring hos enkeltpasienter. Derfor det helt nødvendig å ha en kontrollgruppe I studien. Selv om det ekkelt å vite at man trukket ut til behandling, og så får man noe som ikke antageligvis virker inn på sykdommen. En annen viktig sak som skal gjennomføres parallelt med de kliniske resultatene, en masse prøvetaking av pasientene. Vi har biobank samlet I Bergen, hvor vi har muligheten til å korrelere prøvesvar av ulike typer gjennom hele behandlingsserien av pasienter, med deres ulike sykdomsbilde, og har veldig mye informasjon om hver enkelt pasient som kan korreleres til respons og eventuelt manglende respons på Rituximab. Det var en øyenåpner for Fluge og meg å komme inn I ME-feltet, fordi mekanismene for sykdomsutløsning og symptomvedlikehold ukjent, så forblir fagområdet preget av mange trosretninger, sånn som Jørgen Gjelstad var inne på. Og alle påberoper seg selvfølgelig lik stor rett til å ha en mening om saken. Det litt trist egentlig å komme inn I et fagområde som I motsetning til kreftområdet, hvor man kan reise på internasjonale kongresser, hvor det sitter flere tusen mennesker I salen og hører på foredrag, til å komme til et fagområde hvor det nesten ikke leger interessert, få forskere engasjert, I hvert fall inntil nylig. Helsemyndighetene har vist alt for liten interesse for saken, og det lite penger I omløp som kan gi god forskning. Skal vi få fortgang I forskningen på dette området, så vi nødt til å kjenne noe mer til de molekylære mekanismene som både utløser og vedlikeholder symptombildet hos disse pasientene. Det blir helt nødvendig både for å få fremgang I forskningen og for at pasientgruppen skal få den anerkjennelse som nødvendig for at de ikke skal føle seg mistenkeliggjort, som mange av dere vet, mange har opplevd. Det ikke sant at vi ikke vet noe om de fysiske forhold som bidrar til symptomene ved ME. Og vi har hørt et eksempel nå fra Katarina Lien, men vi vet også at vi de siste årene vet som gruppe har ME-pasienter et lavere blodvolym, altså de har mindre volym av blod I omløp enn en sammenlignbare personer som friske, eller eventuelt også har andre sykdommer. Vi vet at blodgjennomstrømningen I muskulaturen og hjernen til pasientene med ME annerledes og ikke fungerende på samme måte som andre pasientgrupper eller friske.
Det ganske ny viten. Vi har en del data på det fra våre studier I Bergen, og det også en god del forskning som har kommet de siste årene fra både Vesten og fra Japan, som viser akkurat det samme. Immunsystemet hos pasienten I ulage. Problemet med den skaden I immunsystemet som pasienten har at den går litt, litt ulik retning. Derfor det foreløpig ikke mulig å bruke det diagnostisk, men vi ser hos mange av våre pasienter at vi ser at det noe galt, men det går ikke I en retning. Derfor kan vi ikke bruke det til å stille diagnosen. Men det indikerer at her en underliggende defekt som kanskje bidrar til alle de symptomene som pasienten har. Som sagt, vi nødt til å få mer kunnskap om de underliggende mekanismer hvis vi skal bringe dette fagfeltet videre. Og jeg vet at mange har vært ME-syke I årevis og har sett barne- og ungdomsår forsvinne I sengen eller på sofaen. Og andre har vært invalidisert I årtier. Og det mange som har et legitimt behov for å få hjelp. Dessverre det ikke mulig å over natten komme fram til optimale løsninger ved en sykdom som man har prøvd å finne ut av I mange årtier. Men når samfunnet fullt ut forstår at pasienter faktisk kan reddes tilbake igjen til et liv med god livskvalitet, fra en trygdetilværelse til et arbeid som veldig mange av pasientene så veldig gjerne ville tilbake til, og bli produktive også økonomisk for samfunnet, først da tror jeg at man vil åpne opp pungen og sette inn større ressurser som kan måne litt for denne pasientgruppen. Og jeg tror også at det blir veldig nødvendig etter hvert å peke ut en medisinsk spesialitet som får et ansvar for denne pasientgruppen. Det litt vanskelig akkurat nå, fordi man vet ikke riktig grunnlaget for det. Når man klarer å identifisere molekylære mekanismer, så må man si at den spesialiteten skal håndtere denne pasientgruppen. I dag så flyter pasientene mellom ulike spesialiteter til leger som har større eller mindre tro på denne sykdommen, har mer eller mindre velbegrunnede meninger om bakgrunnen for sykdommen. Både Fluge og jeg tror at det å avdekke sykdomsmekanismene ved denne sykdommen, hvor immunapparatet etter vår oppfatning temmelig sikkert involvert, vi tror at det vil komme til å også åpne opp for forståelsen av også andre sykdommer, for eksempel fibromyalgi. Det jeg først og fremst ønsker å si her I dag at jeg vil formidle håp, realistisk håp, om en bedre fremtid for ME-pasienter. Det en større innsats, både nasjonalt og internasjonalt, og det enkelte individer som yter en innsats langt utover det man kan forvente for å skyve kunnskapene fremover. Jeg må også si at politisk det også skjedd en klar forbedring de siste årene. ME-saken kommet på dagsordenen på en helt annen måte, og dessverre det ikke min stand, legestanden, som har pushet dette. Faktisk har pasientforeningene og det politiske miljøet vært langt mer drivende enn legestanden. Jeg må jo si at jeg ganske skuffet over deler av legestanden som dessverre har veldig forutinntatte meninger om denne sykdommen og mangler den nysgjerrigheten som bør være til stede når det sykdommer vi ikke forstår. Ved denne anledningen så vil jeg også takke støttespillere som har støttet opp under vår forskning og som har gjort det blant annet gjennom innsamlingsaksjoner. Det sjelden at man ser et slikt engasjement I pasientforeningene som denne foreningen og de pårørende står bak. Så tusen takk for all hjelp så langt.